Hei, velkommen til løsningsforslag på høgskoleprøve 2020 eller 2020. Høstterminen ProPass 3. Vi skal gå gjennom XYZ-delen først i denne videoen. Og vi har som vanlig 12 minutter og 12 spørsmål. Ok, let us start. Vi skal finne x her. Vi kan bare åpne den. 5x pluss 66 udelt på 2. Og vi har den. Hvis jeg skriver den her, det blir 12x delt på 2, og det er 6x. Så det vil si vi har 5x 66 er lik 6x. Så vi får x 66. Neste. Vi har maskiner, og de gjør noen arbeid her. Vi har 6 maskiner. Maskiner. Og de gjør 50 enheter. Enheter per minutt. Ok, da jeg vil finne en maskin gjør hvor mange enheter per minutt. Så hva blir den? Den er rett proporsjonalitet. Så den blir 150 ganger 1 del på 6. Da får vi 25 enheter per minutt. Det er en maskin da. En maskin. Ok. Vi har 4 minutter, og så 10 maskiner. Ok? Så en maskin gjør 25 enheter per minutt. Det betyr 4 minutter, en maskin. Hva blir den da? Det blir 25 ganger 4, ikke sant? Så det blir 100 enheter per 4 minutter. Minutter, ok. Så, men vi har i tillegg 10 maskiner. Så, den var bare en maskin. Så hvis vi har 10 maskiner, hva blir den da? 10 maskin ganger 100, og det blir 1000 enheter. Ok, og svaret er B. Og den er som 4 minutter da. Så 10 maskiner, 4 minutter, de gjør 1000 enheter. Ok, vi går til neste. Her, vi skal finne hva denne ligningen er. Eller, ja, ligningen, ekvasjonen er denne vinkel er lik denne vinkelen. Fordi den sier den er parallell med hverandre. Så hvis det er parallell, det er samme. Det betyr den skal være 6y også. Så hva får vi fra her da? Den skal være 180 grader til sammen. 3x pluss 6y er 180 grader. Og hvis du skal finne den, det betyr du må dele den med 2. Så hvis du deler med 2, begge sider, du får 1,5x og 3y er lik 90 grader. Hvis du deler 100, det er 90 grader. Svaret er B. Vi går til neste. Her skal finne hva er den da. Og vi har fx her. Så x når x er lik 1 del på 3, hva skjer? Og den blir bye bye 1 pluss 1, og det blir 2 da. Men dere ser vi har ikke 2 her. Vi har det, men det er vanskelig å se i begynnelsen.
Fordi Gud skulle prøve å lure dere, så dere skal miste tid. Så hvis du ser på denne, det er lik to. Så svaret er det. Så dere må stole på dere, hva dere gjør. Du har funnet to, så det må være to her. Ikke få panikk. Ok, vi går til neste. Her skal vi finne hva er den. X er ikke lik 0. Hvis vi åpner den, hva skjer da? Fordi det har felles nevneren her. Og da får vi... Og da blir A delt på A. Den er ikke lik 0. Hvis det var lik 0, da skulle vi få ubestemt. Det skal ikke bli løsbart, så derfor de har skrevet den, så ikke får noen panikk her. Eller tenker den er vanskelig, hvorfor jeg har den. Så den blir lik 1. Svaret er B. Vi går til neste. Det er geometrisk spørsmål. Triangel med basen 4. Ok, vi har en triangel. Eller trekant på norsk. Den er basen. Ok, og den er 4. Og vi har en høyde. Hvor er høyde da? Her. Den skal være 90 grader på den basen. Ok, vi kan kalle det H. Og den skal like stor. Den areal skal være like stor den. En kvadrat med side 6. 6, 6, og den areal, hva vil den areal da? 6 ganger 6, 36. Ok, så de arealene er like med hverandre. Den areal her, det er 4 bas ganger høyde delt på 2. Det er 2 h da. Så hvis jeg binder de to ligningene, da blir 2 h er like 36, og blir 18 centimeter. Svaret er det. Vi går til neste. Her er som analytisk geometrisk spørsmål. Dere vet vi har en som slik ligning da. Ok. Og her jeg ser at den er downhill, fordi du kommer fra venstre til høyre, du går downhill da. Downhill. Det betyr K er mindre enn 0. Det vil si at K er negativ. Så du kan se her, det kan være her, men den er ikke negativ. Det er positiv, så bye bye til den. Den er også bye bye til den. Så vi har eliminert to stykker, bare se på K. Men dere vet hva K er. K er lik tangent, hvis jeg kaller den som alfa da. Tangent alfa. Og tangent alfa er lik den katet del på den. Det vil si sinus alfa del på cosinus alfa da. Og vi har her tangent den er 1, 2, 3 stykker. 3 stykker del på 1. Det er 3 da. På grunn av cosinus her på andre området, så det er negativ. Cosinus er negativ. Hvordan vet vi det da? Fordi Hvis vi tar en rektangel her, ikke sant, for å ta tangent her, så dette punktet som skjer er x, vi kan ta en linje her slik, og ned. Ok, så da dette området er andre kvadrat. Den er første, ikke sant, og den blir andre, ikke sant, det her, det cosinus er negativ, fordi cosinus som x-aksen. X-aksen er negativ her, så du får negativ her. Ok, og vi ser at m, vi kan se på m da. Fordi vi har to stykker som er minus 3, minus 3. Da må vi se på m for å finne riktig svar. M er når x er lik 0, hva skjer? Vi får u er lik m da. Så vi skal se når x er lik 0, 0 her, ikke sant?
Så ue her. Så det betyr dette tallet er M. Og den er lik 3. Ok? Da får vi svaret minus 3x pluss 3 da. Og denne svaret blir C. Ok, vi går til neste. Det er middelverdien av de to er lik u. Ok, x pluss 6x del på 2 skal være lik u. Hva blir x? 7. X er lik 2u. X blir 2u del på 7. Og den vi har i b. Ok, neste. Her dere skal se den x er lik større enn 0. Så hva skjer hvis vi skriver den igjen av 30 for x del på 40? Hvor mange prosent av x er den? Ok. Det vil si jeg må finne noen sånn da. Hvis det er sånn prosent sånn. Jeg må finne noen spørsmåltegn del på 100. Ok. Det vil si vi skal finne den da. Ok. Hva vil den hvis jeg åpner den med 4 for å få fellesnevneren? Og den 3. 9x pluss, nei ikke 9, det er 12. 12x pluss 12x del på 120, den blir 24x del på 20. Hva blir den da? Vi kan skrive den som 12 ganger 2x, og denne 12 ganger 10, 12 by by, vi får 2x del på 100, ok? Og vi skal finne slik den, ikke sant? For å gjøre den akkurat samme, vi må gange de to med hverandre, ikke sant? Da får jeg 100, så fra her, jeg får den som 20x. Ok, det betyr 20%. Alright. Ok, vi kan ha som x her da, fordi vi skal ha som prosent. Når du hører ordet prosent, du må med en gang tenke del på 100. Da du gjør ikke noen feil, tror jeg. Ok, vi går til neste. Her dere må huske vi har en ligning. A i an minus B i an er lik A pluss B A minus B. Denne ligningen de spør her da. Så i dette tilfellet det som bare se på den delen, ikke bare se på den delen nå da, ikke den andre. Så vi kan det som A, den er som B da. Så ifølge denne, hvordan vi åpner den? Vi kan ha den. Først ikke noen gjøre med den. Ok. Her det som vi skal gå tilbake nå. Vi er her, ikke sant? De har åpnet den. Vi skal gå tilbake. Det vil si hvis jeg går tilbake, det blir A i an. A i an, det blir 4 her. Og du tar en kvadrat her av den. Det blir 4, og den du skal få minus her, ikke sant? Minus, ikke pluss, minus. Da får du B. B er lik, B igjen er lik 1 da. Fremdeles. Nå dere ser, vi har fått akkurat samme ligning igjen. Ikke sant? Vi skal nå igjen gå tilbake en gang til. Fordi den er akkurat samme her da. Så det betyr vi skal få den i an minus den i an. Ok. Og da blir det blir du ganger med hverandre.
Det blir sånn, da. Og svaret A. Så her dere må huske. Ja, dere må huske den. Kanskje litt større. Ja. Den viktig. Hvis du husker den, du kan løse dette spørsmålet innen et minutt og sånn. Fordi du har 12 minutter, 12 spørsmål her. Hvis ikke, du kan miste mer tid. Ok, vi går til neste. Eller, ser dere? Ja, nå der ser dere, ja. Dere kan stoppe hvis dere ikke ser. Ok, nå skal vi se. Her, den viktig. Hvis du glemmer den, du får annerledes svar, men heldigvis de har ikke den her på svaralternativer. Så, hva blir den? Du har den. Den 12 ganger 12, du får 145. Men du må ikke glemme. For det x mindre enn 0, det vil si x negativ. Du kan også få den da. Den ganger den, du får også akkurat samme ting. 144. Ok? Så hvis jeg nå tenker første alternativ, den lik 12, hva skjer? X blir 19. Men x skal være mindre enn 0, så den går ikke. Heldigvis det ikke 19 her. Hvis det hadde 19 her, du kunne med bli fisk og bye bye. Til kanskje 2,0. Så vi skal ikke ta den. Ok, hva med den andre alternativ? Hva skjer? Ok. det kan være minus 12 da. Ok, for du ganger minus 12 med hverandre, du får samme resultat. Da får du x pluss 7, og du får minus 5. Og svaret blir D. Ok, vi går til neste. Her det enkelt spørsmål. Hvis du åpner den, det blir en del på 1. Den 1, og den 1 da. Så alle tre blir 1 pluss 1 pluss 1, det blir 3 da. Svaret D. Ok, vi ferdig med XYZ-delen. Takk for meg. Vi ses igjen. Ha det bra.